Ok, det var litt dumt da, men vi får i hvert fall med oss det her. Ok, så la meg repetere akkurat det siste, altså det jeg kommer på tape. Når det står pluss her, ser vi, så vil en Arne Bjørnar legge seg sammen med en andre Arne Bjørnar. Når det står minus der, så vil en negativ Arne Bjørnar også være en ny negativ Arne Bjørnar, så de to negative blir dobbelt negativ Arne Bjørnar. Mens når du har mix her nå, mellom fortegna, minus på en ene og pluss på en andre, da er det sånn at den ene Arne Bjørnar vil ha negativ, og en andre positiv, på en sånn måte at de slår hverandre ihjel, som på matematikkspråket heter kansellering. Derfor kan vi hjelpe faktisk ved stirremetoden, bare se på dette her og forstå egentlig hvor leder kommer fra umiddelbart, uten å gjøre alle disse detaljene her hver eneste gang. Vi skjønner det, for jo, her er det pluss. Ja, da får vi et positivt dobbelt kryssledd. Ja, her er det minus. Ja, da får vi et negativt kryssledd. Og her er det pluss minus. Ja, da er det kanselleringen i bildet. Derfor sier matematikk, det er ikke husking og det er ikke pugging. Du trenger ikke huske å pugge disse formlene her. Du forstår hvor de kommer fra. Er det spørsmål til første, andre kvadratsetning og konjugatsetninger? Så vi kan ha som huskeregel at første og andre, det var disse to her, og så den tredje, den skiller seg litt ut. Og den tredje konjugatsetningen, så den skiller seg litt ut, så har man også fått et helt spesielt navn. Konjugatsetningen, det har også en forklaring ut fra noe som heter komplekse tall, som ikke vi skal lære om i det kurset her. Men vi kan også huske på det at grunnen til at den der ikke har fått et eget navn, er at den skiller seg litt ut på grunn av denne kanselleringen. Spørsmål? Så disse her, første, andre kvadratsetning og konjugatsetninger, den skal vi bruke massivt fremover. Ikke bare i forkurset selvfølgelig, men også i hovedkurset. Og det brukes også mye i de fagene som dere skal ha til høsten. Hvor mange av dere skal studere økonomi og administrasjon? Opp med i hand. Kanonbra, det blir veldig mye økonomieksempler på første og andre kvadratsetning utover høsten. Hvor mange av dere skal studere logistikk? Opp med i hand. Kanonbra, det blir minst like mye logistikkeksempel. Så da har dere kommet på rett sted. Ok, da går vi videre. På potensa side 19. Det er nesten, så jeg vil si at dette er delvis repetisjon. For vi har tjuvstartet litt på det allerede tidligere denne timen. 1, 3, potensa, side 19 i kompendiet. Og da har vi bare en definisjon. Definisjon av A i NT, det er A gange A gange A gange A, N faktorer. Så hvis vi har A i tiende, og for å slippe å skrive A 10 ganger, så er vi matematikere lat og skriver ting på en kompakt måte. Så skriver det A i tiende, som betyr at vi skal gange A 10 ganger.
Og det betyr at potensen her, den står liksom litt oppe, oppe i øverste etasje. Da har det, da det en eksponent. Så det her kalles eksponent. Eksponenten, altså det den som står oppe i øverste etasje. Mens dette her, A-en, det kaller vi grunntallet. A-en er grunntallet, og i vårt tilfelle så er den reell da. Det betyr at det er et vanlig tall, slik som vi kjenner det. Og med den definisjonen så gjelder følgende potensregler. Da har vi at da har jeg skrevet opp A i Marius gange A i Nils, det er lik. Skal vi bare prøve å kladde litt på siden for å forstå reglene. La oss prøve A i andre gange A i tredje. A i andre, hva er det? Bra, det er A gange A gange. Og A i tredje er A gange A gange A. Så her har vi 2. Og der har vi 3. Og hva er det da der opphøyde? A opphøyde 5 eller 6? Hvem stemmer for 6 opp med han? Bare jeg som stemmer på det. Hvem stemmer på 5 opp med han? Så hvis du har A i Marius ganger A i Nils, det blir A opphøyd i? Ja, Marius pluss Nils, ja. Så du skal plusse der oppe tydeligvis. Ikke gange. Ja, det kan være litt rart kan du si da, men her er jo forklaringen. Altså, det her er ikke A i 2 ganger 3. For det har jo blitt 6, og det er jo A oppe i 5. Så vi skal ta de toeren der og plusse på den treeren der. Så her blir det faktisk A oppe i Marius pluss Nils. Ja, da tar vi en gang et annet regel. A i minus Nils. Det er egentlig bare en kort versjon på å skrive 1 over, 1 over A i Nils, sånn som dette. La oss kladde igjen. Det kan vel ofte være lurt. Hvis vi tar A opphøyd i minus 3, så er det samme som 1 over A opphøyd i tredje. Og det her er jo bare 1 opphøyd i A gange A gange A. Så det det her betyr, hvis vi skal skrive litt sånn tullete sagt da, ta A-tallet ned i kjelleren. Så en minus betyr gå i kjelleren da, hvis vi skal skrive litt tullete. Gå i kjelleren. Så en minus her, en minus her, det betyr rett og slett gå i kjelleren. Så det kan vi ha som en huskeregel. Og da kan vi se at Arne, Marius, Arne, Nils. Nå skal vi faktisk repetere disse reglene her nå en gang til, og bruke dem faktisk det vi har lært fra før. Det at A i Nils er i kjelleren, det har vi jo nettopp lært, er det samme som A opphøyd i minus Nils. Så dette her kan du jo skrive A i Marius
Den jo på toppen, gange, og så flytter vi den fra kjelleren opp. Og prisen vi da betaler at vi får en minus. Så hvis du flytter den fra kjelleren opp i stua, da får du en minus. Men nå kan vi egentlig bare bruke den regelen her da, en gang til. Slik at hvis denne n her er negativ, eller hvis det har stått minus n her, hva har det stått der da? Hvis det har stått en minus Nils, hva har det stått der da? Ja, så det her blir jo A oppe i Marius minus Nils. La oss ta et eksempel på dette her. A i tredje, sånn som dette. A i tredje, og så A i andre i kjelleren. La oss prøve å skrive det ut på to forskjellige måter. Jeg skal faktisk gjøre det her på to måter, faktisk. Vi vil gjøre det her på to måter. Måte 1 og måte 2. A i tredje, A i andre. Og det her tror jeg ikke står i kompendiet, så det kan dere skrive inn. Så her har dere god plass på siden her eller et eller annet. Oppe her kan dere skrive, eller her. Så skriv inn dette, for det tror jeg ikke står da, så er eksempelet her. Jo, vi har noen eksempler her da, men ok. La oss prøve. A i tredje, det er samme som A tre ganger. A i andre, det er samme som A to ganger. Og hvis vi har, nå skal vi bare kladde litt her da, 7 ganger 7 ganger 7, delt på 7 ganger 7. Jeg har også lyst til å fortelle meg noe i forbindelse med dette her. Hva som skjer med en 7-eren der og en 7-eren der, for eksempel? Den tar livet av den. Enig i det? En 7-eren der da, og en 7-eren der. Samme. Hvor mange 7-er er det som overlever? 7 oppe i de første. Er det som overlever? Og hva er 7 i første? Det er 7. Det gidder ikke skrive seg eneren hele tiden. Vi kan jo føye til eneren overalt, men det er liksom ikke hva vits. Det er bare 7. Så hva skjer her? Den annen og den annen. Den annen og den annen. Og hva står vi igjen med? A oppe i det første. Eller bare A om du vil. Så er dere enige at dette her er samme som A oppe i det 3 minus 2? Som er samme som A i første, eller bare A? Jeg vil gjøre sånn som det her. A i tredje, A i andre. To strek, to strek. To strek, to strek. Så når A'en står i kjelleren, så er det tallet der skal bare bli med minus. Så da tar vi det som står i toppetasjen minus det som står i kjelleren. Og det er det som overlever. Hva slags ord vil dere ha på den strykingen som vi har gjort her? Det er det ordet vi lærte oss, som vi skrev her, men viska ut. Kansellering, ja. Jeg tror vi skal skrive det, for jeg er usikker på om det kom på videoen da. Så vi skriver det her, kansellering. Kansellering. Det skjer her. Kansellering betyr at noe tar livet av noe annet. Eller går, kompenserer for, går opp mot.
Så vi hade kanseleringar både i stad och vi har kanseleringar här, det är när det ena tar livet av det andra. Det kallar vi i matematiken för kancellering. Det upphäver varandra. Okej. Okay. Ja. Ja. Godt spørsmål. Dette altså spørsmålet ditt? Ja. Ja. Hva blir det da? Det blir A opphøyd minus 1. Ja, helt rett det. Og hva A opphøyd minus 1? Hva A opphøyd minus 1? Kanonbra. For det at minus betyr jo i kjelleren. Når minusen står oppi der, så betyr minusen at du skal ta hele greia ned i kjelleren. Et veldig godt spørsmål. Veldig godt spørsmål. Det et veldig godt spørsmål. Så vi ser her, her har vi 3 minus 2, og da blir det en A opp det første, mens her det 2 minus 3. Så hvis vi gjør det her på den ene metoden, og så hvis vi gjør det her på den andre metoden, da, rett og slett skriv det ut sånn som det er. Hva er A i andre del på A i tredje? Hvis vi bare skriver det ut, da, for det er også en måte å gjøre det på. Bare skriv det ut. Hva er A i andre? Det er A gange A. Og A i tredje er A gange A gange A. Og hva kan vi gjøre nå? Kansellere, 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 kansellere. Og hva blir det her? Hva skal overleve? Hva skal stå over brøkstreken da? Ja, kan du forklare det? Hvilken usynlig tall er det som står foran her? Den ener, ja. Vi kan skyte til en ener hvis du vil. Så den eneren der, den overlever på en måte. Og det er den eneren der. Enig? Veldig gode spørsmål, altså. Så går vi litt videre. Kan vi se her. A opphøyd i Marius, parentes Nils. Det er det samme som. Skal vi se. Kanskje vi kan ta og kladde litt her, for den er litt vanskelig. Ja, kan vi ta ut dette? Hvis ikke, så er det på video nå, da. Så vi kan spole tilbake i kveld. A opphøyd i tredje, opphøyd i andre. Hva blir det her? La oss ta det som inni parentesen først. Sånn, sånn, i andre. La oss ta det som inni parentesen først. Og hva skal stå inni her? Ja. Det er A gange A gange A. For det er A i tredje, det er A tre ganger. Så en måte vi alltid kommer i mål på, det er faktisk bare å skrive ut hva det er. Da ser vi det med enkle ord. For dette er veldig sånn kompakt og litt vanskelig å forstå. Men hvis vi skriver ut faktisk hva det er, så er det litt enklere. Ok. Men hva betyr denne andre greia da? Ja. Det er rett, du tar pam, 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 gange, pam, pam, pam. For det står 2 her, og når det står 2 der, når det står 2 der, så har vi 2 parenteser her nå. Så da skal vi ta whatever mellom parentesene her, gange
whatever som mellan parentesen här. Och i detta tillfälle så är det som står mellan parentesen. Right? Nu har jag kommit så långt. Är parentesa avgörande i detta tillfälle? Kan vi bara lösa upp parentesen och skriva att det här är a gånger a gånger a gånger a gånger a gånger a. Okej, ni är det? Och hur många a har vi här? Hur många a har vi? Ja. A i sjätte. Så när det står på denna måten, ska vi plusse eller ska vi gange? Ska vi gange, ja. Så det betyder att här blir det a Marius gange Nils. När det står på denna måten. Men hvis vi sammenligner dessa, så där är det plus och där är det gange. Där är det plus och där är det gange. Lägg märke till för sen. Så bara en kort repetition. Det där, när du ganger dessa två sånne här, så är det plus. Minus där uppe betyder att hela dyret ska i källaren. Och här när du har Marius uppe och Nils i källaren, så blir det minus. När bägge två är där uppe och det är bara ett sånt grundtal, men så här är det två grundtal kan du säga. Här är det två grundtal. Man säger det bara en sån A1, men Marius och Nils är bägge upp i toppen där, då är det gången. Ska vi ta oss ett kvarters pause och så tar vi och gör lite uppgifter i nästa timme om 15 minuter.